Velkommen til klubben. Mitt navn Sissel Rogne, og jeg direktør i Bioteknologirådet. Vi har invitert til dette møte fordi at vi ønsker å diskutere bioteknologi med dere. Og grunnen til at vi gjør det at nå skjer det en veldig viktig evaluering av loven som regulerer all bruk av bioteknologi innenfor medisin i Norge. Og et av de temaene som vi kanskje synes at dere skulle tenke litt grann mer på, til tross for at dere nå i den alderen hvor dere aller mest fruktbare, så det faktisk å diskutere assistert befruktning. Så tenker vi på det i alle dager. Hvorfor skal vi begynne å tenke på det nå? Og det fordi at det faktisk nå, dere bokstavelig talt har det ultimate grep og såkalt kontroll over deres egen reproduksjon. Og veldig mange lener seg da trygt på at teknologien skal fikse resten, men nå vil vi at dere skal være med og se litt grann inn i alle de teknologiske muligheter som finnes, og så vil vi at dere skal være med og diskutere med oss om det. Og til å starte dagen i dag, så har vi vært så heldige å få Liv Bente Romundstad. Hun gründer og lege og jobber ved den private klinikken her i Trondheim som heter Spiren. Men hun også tilknyttet NTNU ved at hun også forsker. Og da vil jeg gi ordet til deg, Liv Bente Romundstad, for å fortelle oss om hvordan man egentlig har, hvor mange muligheter vi egentlig har i dag når det gjelder teknologien. Takk for det, og takk for introduksjonen. Jeg heter også da Liv Bente Romundstad, og gynekolog og forsker. Jobber ved Spiren Fertilitetsklinikk og ved NTNU. Vi skal sammen diskutere litt nye metoder. Jeg skal fortelle dere litt om hva assistert befruktning går ut på, og hvilke metoder spesielt som relevant i forhold til det vi skal diskutere i dag. Først så vil jeg snakke litt om fertilitet og infertilitet. Fruktbarhet versus det å ikke være fruktbar, som Sissel sa. Nå dere på en måte peak high i forhold til alder når det gjelder å være fruktbar. Det gjelder både menn og gutter. Og hva det vi gjør? Jo, i dag vi som fertilitetseksperter, vi behandler de som infertile. Vi forsker innen feltet. Det med å fryse ned gametene sine, som jeg sier, egg eller sperm, det på full fart inn. Om vi liker det eller ikke, så det noe vi må forholde oss til. Et område som jeg helt bestemt mener vi for dårlige på, det å forebygge infertilitet. Og her har vi en jobb å gjøre. Uansett om vi snakker fra et individperspektiv eller fra et samfunnsperspektiv, så har det en verdi å få gjort en fruktbarhetsanalyse hvis man lurer på om man kan vente når man begynner å ha belga på ting. Visjonen overordnet må være å legge til rette sånn at man har muligheten til å få barn eller å planlegge et svangerskap mens man enda har et reelt valg. Og hvordan kan man gjøre det? Jo, det litt ulike tilnærminger for menn og for damer. Det konseptet her, det bygger på forebygging, og det store spørsmålet jo da, det mulig å hjelpe menn og damer til å ta gode valg for å optimalisere fruktbarheten sin? Og jeg mener jo et rungende ja til det. Vi har mulighet til det ved å planlegge, gi råd og si noe spesifikt på individnivå om hvordan står det til med eggceller og med sædceller. Jeg må ikke ha lest litt på avtrekkeren din, dere. Ok. Jeg må peke der. Det hjelper ikke å peke på skjermen, sikkert. Mannens fertilitet, som mange vet, så vurderes den jo ut fra en sædprøve. Uansett om mannen ung eller gammel, kort eller høy, så det for mange en vanskelig og veldig privat ting å skulle dele med andre. Sædkvaliteten sier noe om hvor fertil en mann En del faktorer får man ikke gjort noe med. Ens gener, de jo sånn som de det får ikke vi gjort noe med. Men hvordan vi legger kortene våre, hvordan vi lever livet vårt, en del livsstilsfaktorer kan vi definitivt gjøre noe med. Og det mye nye dokumentasjon som viser det at blir vi for tjukk, eller røyker vi for mye, eller bruker vi anabole steroider, for å ta noen ekstreme eksempler, så det ting vi kan gjøre for å påvirke sånn at man blir en sunnere reproduktiv utgave av seg selv.
Når det gjelder assistert befruktning, så det et fagfelt som karakterisert av en rask utvikling av nye metoder og muligheter. Og det et fagfelt som i stor grad preget av en interaksjon, en kontaktflate med andre fagfelt, både etikk, medisin, juss, økonomi og politikk, pluss at ifra samfunnet for øvrig så merker vi som arbeider med det her at det skaper et voldsomt engasjement. Noen synes det veldig fint, noen synes det veldig uheldig, noen direkte imot det. Men det ikke noe tvil om at det blir mer og mer vanlig. Det fødes stadig flere og flere barn etter assistert befruktning, og folk venter lenger. Det mange årsaker til at det her fagfeltet griper om seg. Av de 7000 cirka behandlingene som gjøres i Norge i dag, så fødes det cirka 2000 unger hvert år etter denne behandlingen. Så det begynner å være en betydelig andel. Så hva det så vi gjør da når vi driver med assistert befruktning? Prøverørsbehandling et begrep som henger igjen, og som kanskje noe som flere føler seg fortrolig med. Kortversjon at vi stimulerer med hormoner for å modne flere egg på en gang gjennom en syklus. Hvis dere ser øverst, det øverste bildet, så det en eggstokk som ikke stimulert. Ved å bruke hormonstimulering så modner man flere egg på en gang. De eggene blir så tatt ut fra eggstokkene. De befruktes i laboratoriet med ulike metoder, og så settes de tilbake til kvinnens livmor, alltid fra 2 til 5 dager etter at de var tatt ut. Og hvor stor så sjansen for å lykkes per behandling? Det sånn at det blir barn hver gang? Nei, det ikke. Og hva det som foregår i laboratoriet på en fertilitetsklinikk? Det jo høyteknologisk med avansert utstyr, og det krever en betydelig kompetanse hos de som jobber der. Og det mye utstyr, men det som vi ikke får lov å glemme jo at det vi prøver på jo å forstå hvordan naturen egentlig virker, og prøve å mimikere og skape forhold som ligner på det som foregår under en vanlig befruktning i egglederne hos damen, og det gjenspeiler seg i alt ifra gassblandinger som man bruker, ifra dyrkningsmedia som man legger de her små befrukta eggene i. Vi prøver å forstå og på en måte ligne på naturen i størst mulig grad. For av og til det sånn at naturen går ikke engang. Den trenger litt grann hjelp. Nei, nå hopper den. Den trenger litt grann hjelp, og vi... Da skal vi se på en av de nye teknologiske nyvinningene. Bare trykke på og starte denne filmen her. Da vi et dyrkningsskap som kalles for et embryoskop. Her det et befruktet egg som deler seg. Nå har det gått, det timene ser dere i feltet ned der. Nå har det snart gått 3 døgn. Egget har blitt befruktet. Det deler seg og deler seg inni skallet. Og når det da begynner å nærme seg 5 døgn ifra befruktningen, så ser det sånn ut. Og da har det nådd et stadie som så langt som det kan være, uten at det må... Og da det helt avhengig av å ha en livmorslimhinne å feste seg i for å kunne klare seg. Og ved å bruke denne typen teknologi, så oppnår man flere ting. Blant annet så oppnår man at man i større grad vet hvem man ikke skal kunne sette tilbake. Man oppnår at man har stabile dyrkningsforhold. Igjen for å prøve å mimikere naturen i størst mulig grad. Når vi setter tilbake et befruktet egg, så sjansen for å lykkes per behandling ca. 30%. Men alderen på damen en av faktorene som av betydning i forhold til den sannsynligheten. Og med økende alder hos damen så reduseres sjansen for å lykkes med en graviditet per behandling. Og hvorfor det så at alderen til damen har så stor betydning? Man ser færre graviditeter etter hvert som damen blir eldre, og risikoen for aborter den øker. Når vi lever livet vårt, så ikke det bestandig at vi lever og tar de kloke valgene som hensiktsmessige. Vi kan tillegge oss livsstilsfaktorer som ugunstige, pluss at vi kan dra på oss sykdommene som påvirker reproduksjonsevnen vår negativt. Men det aller viktigste at med årene så blir det mindre egg, og det blir dårligere kvalitet på de eggene som igjen. Så det på en måte dobbelt ille, at i og med at det blir et kvalitativt og et kvantitativt problem.
Og det sett I lys av det reproduktive paradokset med at når vi blir eldre, så blir det færre egg og dårligere egg, så det mye som skal inn I det hektiske tiåret, som jeg sier. Dere skal vinne mye. Man skal se seg om etter en partner. For noen så kommer den partneren på den måten her, som man kanskje dukker opp. Prinsen på den hvite hesten. Det ikke hver søndag en treffer opp I bymarka, men det kan jo hende hvis den bare utholdende nok. Noen skal se seg om etter å gjøre ferdig utdanningen sin. Man skal trygge økonomien sin. Og man skal kanskje bygge seg et lite hus på Ladestien, hva vet jeg. Men det handler om å sikre seg og på en måte ta de valgene I forhold til en utdanning, prøve å få seg en jobb og komme seg videre, og så det med at klokka går, klokka tikker, vi begynner å få det travelt. Og hva kan vi gjøre I forhold til det vinduet som for stadig flere blir trangere og trangere? Og så det også viktig å påpeke et poeng, og det at det store individuelle variasjoner fra den ene damen til den andre, når det gjelder hvor stort det vinduet egentlig De strategiene som mulig blant annet det å fryse ned egg som ikke befrukta. Da stopper man den biologiske klokka. Man kan fryse ned egg som befrukta. Det en helt vanlig del av assistert befruktning. Men det å ta ut egg fra eggstokken hos en dame og fryse ned hennes egne egg, det også en alternativ strategi. En annen strategi kunne være eggdonasjon med å bypasse alderseffekten hos damen ved å donere egg fra en yngre kvinne. Og på den måten så stiller man den biologiske klokka tilbake. Så det sånn at per I dag så ingen av de her metodene tillatt I Norge, og det en av de punktene som vi skal diskutere sammen litt senere I kveld. En sannhet med modifikasjoner det at ikke det lov å fryse ned ubefrukte egg, for på såkalt medisinsk indikasjon, det vil si for Randi her på 28 år som har fått en sykdom som truer hennes fruktbarhet, så har man lov og anledning til å fryse ned enten eggstokkvev eller egg. Helle på 38, som derimot, det passer ikke helt for henne å få barn, hun har lyst til å fryse ned, det ikke lov per I dag. Og det det vi kaller for en såkalt sosial indikasjon. Så det med frysende egne egg da, for å få barn senere, da det fristende å skjelne litt til erfaringer fra andre land som det ellers naturlig å sammenligne seg med. Og det sånn at hvis man åpner opp for det, det sånn at folk vil renne av gårde for å få utført det? Neppe. Men det jo en sånn ubegrunnet, uvitenskapelig påstand som man bare kan tro og ikke kan vite. Konsekvensene av å gi en godkjenning kan være at det kan bli en hvilepute. Man lar være å prøve. Falske foråpninger I den forstående at det trenger jo ikke å prøve. Jeg kan jo bare vente, for vi har noen egg på frys. Det noe som kan bli misbrukt av næringslivet eller av arbeidsgivere som et middel til å prioritere karriere fremfor det å få barn? Det noe vi skal også diskutere litt senere. Ved å opprettholde det forbudet som I dag, så det ikke utenkelig at norske kvinner reiser I enda større grad til utlandet for å få frøse ned eggene sine. Og noe som jeg ser problematisk I forhold til det, at de for dårlig informert, de reiser på for tynt grunnlag og blir utnyttet av en kynisk markedsstyrt industri. Så skal vi over litt på det her med eggdonasjon, og hvorfor det så god behandling? Jo, det relativt enkel biologi, for at hvis dere ser på den blå kurva her, så det graviditetsrata eller fødselen etter assistert befruktning ved bruk av egne egg. Og dere ser et fall på kurva ved 35-37 års alder, hvor det begynner å være dårligere sjans for å lykkes. Mens den røde kurva viser at til tross for økende alder hos mor, så det gode sjanser for å oppnå graviditet I godt voksen alder. Ved eggdonasjon med egg fra en yngre kvinne, så uansett om vi snakker om en medisinsk indikasjon, Randi for eksempel på 32 som har kommet I en for tidlig overgangsalder, eller Helle da fortsatt som ønsker å vente med å få barn og tenker at det ikke så farlig, vi kan jo bare gå for eggdonasjon litt senere, sånn som det I Norge I dag, så vil ingen av de ha et behandlingsalternativ fordi at det ikke tillatt.
Spermedonasjon lov og har vært lov i mange år. Så fremtiden, det nå, og hva holdningene våre? Norge klar for å oppheve forbudet? Det å fryse ned egne egg for å få barn senere, det en god strategi? Det noe som vi skal gå for? Alle enige om at grensene må gå en plass når det leggdonasjon. Da snakker jeg om øvre alder. Men det uenighet og diskusjoner om hvor den grensen skal gå. Derimot så det lite uenighet om at grenser passert i tilfeller som det her. Og det sånn som vi eksponeres for i media. En 69 år gammel dame og hennes 3 år gamle datter på hjem fra barnehage, og en tjekkisk professor som shopper Europa rundt i jakten på å få sitt IVF-barn ved hjelp av eggdonasjon. Så hva mener vi da i fagmiljøet? Har vi et tilstrekkelig evidensgrunnlag for en lovendring? Når det gjelder frysing av ubefruktet egg, jeg presiserer, jeg snakker ikke på vegne av hele norske fagmiljøet, jeg snakker på vegne av meg selv, så mener jeg at ja, vi har tilstrekkelig grunnlag for det, også når det gjelder tryggheten knyttet til de barna som født etter sånn behandling. Det samme gjelder når det eggdonasjon. Jeg mener at det et sikkert nok evidensgrunnlag som gjør at vi ikke skal være redde for å åpne opp for det. Så mitt forslag at vi flytter fokus over på hvordan det her best mulig kan organiseres og administreres. Da takker jeg for meg. Overlater til neste.